Hei alle sammen, og velkommen tilbake til finalen av dagens turnering. Vi starter med 43. 43 spillere. Nå det to igjen. To igjen. En av disse her drar hjem med masse åpne poeng. Ja. Den andre drar hjem med en invitasjon til neste invitasjon. Ja. Begge og begge får en del staples. Ja, det helt riktig. Ja. Vi har hatt begge disse spillerne på kamera. Mikael I semifinalen mot Ian Mirer. Ja. Mens Kim var vel tidligere I Swissen, husker jeg. Og vi ser det går radig I gang her. De bygger bare manabaser. Ja. Hei... Det har jo det en stund siden forrige semifinal ble ferdig. Det fordi Kim spilte et veldig langt og grindy game 3 mot Ada. Ja, Ada på Grixis Death Shadow. Ja, det var veldig spennende å se på. Litt synd at det ikke var på kamera. Men det var sånn det av og til. Det var mange dyr på begge sider. Det var det. Hos Ada så var de stort sett representert I form av en rød elemental tokens. Ja. Mens det var noen store dyr da, som gjerne det som Adas dekker gjør da. Ja. Mens her så ser vi Devoted Druids blir hevet I bordet på, med ett land. Ja, det en bondmannskipen der. Men Burl, ja. Men har han kombo da? Hvis du holder ett land, så... Vi ser at hvis han får uendelig mana, så har han I hvert fall to companies å dra og gå med. Ja. Men det jo gitt at denne Devoted Druiden får leve da. Ja, det tror jeg fort den ikke gjør, altså. Men det blir om til et land da, som noe av det Kim trenger. Ja, nå trenger han bare ett land til da. Ja. Oi. Nei, det en forest. Det bare så veldig ut som en annen på grunn av gløren. Det en forest, ja. Helt riktig. Ja, han var veldig sjokkert et halvt sekund før jeg så at jeg var bare dum. Vi må se hvis han trigger han. Det jo, det en sack outlet da. Sack outlet. Han ikke bare dumt det. Kan kaste den, men har han en Kitchen Pride Mage der også? Kitchen Pride Mage, ja. Det fort den som kommer I spill. Ja, men har han... Han har en cord, så han kan corde for den siste pisen. For jeg tror ikke han har den I hånd. Nei, det tror jeg ikke. Men han må, nå må han finne to pieces. Han mangler både druid og visir. Nei, hvis han legger sack outleten sin og visir, så han jo på uendelig liv. Absolutt, absolutt, absolutt. Uendelig liv vel noe Mikael sliter med. Ja, men, det the birds. Da har jeg ikke lenger Kim svart skilde, hvis han ikke trekker det. Så da kjøper Mikael seg en liten tur I hvert fall. Så jo Kord ganske mana-intensiv da. I hvert fall hvis den birdsen dør. Absolutt. Han trakk en to-drop da. Ja. Så han holder seg I det, selv med en one-liner, ja. Som hjulpet av da rampen fra Path to Exile. Ja. Ja, det var jo en birds da. Jeg tror den der to-ton der skal I bordet ganske kjapt I hvert fall. Vi ser han har en... Tidal og Skelder? Nei, jeg tenkte mer på den Arbiteren. Arbiteren. Ja. Og så har han en Talia også. Arbiter og Talia. Dette er, dette ikke så bra for Kim som har to kord på hånd. Han trakk land da. Han trakk land. Ja. Fortsatt ikke svart skilde da. Nei. Men han har en company, to korder, en Visiria Seer. Han korder for to I dette øyeblikket, og jeg lurer på om det riktige targetet... Han kan jo ikke korde for han to. Han kan ikke korde for to. Han kan korde for null. Jeg beklager. Ja. Ja. Han kan korde for minus en på grunn av Talia. Det forstås riktig, riktig, riktig. Men sett at verken ingen av de siste spillene til Mikael har spilt, så han har kordet for to. Ja, det sant. Men han kan ikke company, for da må han lære to mana. Ja. Nei, han har det litt frient nå. Ja, det jeg skulle til å si da, at det nesten sånn at du har lyst til å gå og hente deg en mana creature. Ja. Ja. Hva du redd for her da? Den Talian, den spiser jo den 3-2-en, gjør den ikke det? Nei, på grunn av Exalted. Ja, på grunn av Exalted. Ja, ja. Ja, riktig. Ja. We are on top of it, yes. Som vi har sagt flere ganger I dag. Exalted, ja. Vi plukker opp på noen av feilene våre, da. Ja, ja, ja. Det derfor vi to her. Ja. En av oss da hadde vært håpest, altså. Så har vi en chat som hjelper litt her og der, da. Ja, her og der. Det nesten sånn at de ikke har sagt noe en stund, for det litt flaue. Ja, det tror jeg nok, ja. Ja, ja. Ja. Nei, det litt vrient for Kim nå. Ja. Det var litt det vi tenkte når vi snakket litt om hva vi trodde skulle skje før matchen, at Mikael har litt mye slitsomme kort. Ja, vi diskuterte kjapt før vi gikk jo ganske kjapt til matchen her, men det vi diskuterte oss to imellom var nok at vi lurer på om I hvert fall I game 1 at Getz sin setup favored. Ja. Han har to av de verste permanentene, er jo fortsatt I bordet nå. Ja. Det ikke veldig mange
non-creature spells i dekken til Kim, game 1, som han bryr seg om. Nei. Men de to han bryr seg om, og da koster jeg henholdsvis... Det er vanskelig å sette en sånn absolutt kostnad på kord, men jeg vil jo si at den vanligvis da koster 5 mana. Ja. Det veldig få one-drops du har lyst til å ta ut. Og så det at du har creature som kan betale for den på en måte, ja. Men ikke sant, altså, det at du ikke kan korde med 3 land og 2 creatures i bordet, sier at det ganske ille. Ja. Og da kombinasjonen av Lee og Arbiter, som er ekstra brysom for Kim, fordi Kim har en del fetches. Mm. I tillegg til da at... at du ikke har søkt etter ting med kord. Jeg tror Kim trakk en til collected company. Ja, så da har han 3 collected og 2... Nei, 2 kord, 2 collected. Riktig. Og en sack outlet. Ja. Men i tillegg til disse Talia og Arbiter, så har jo også Mikael spot removal. Mm-hmm. Han har discard i form av Tidal of Scholar. Eller det er jo ikke discard, men Thought Not Seer og Tidal of Scholar. Riktig nok, i game 1 så har han bare satt opp med 4 Path to Exile. Det er første til sideboard at han har tilgang til Fatal Pushen også. Ja. Som definitivt kommer til å komme inn i denne matchupen her. Men jeg tror helt klart at det er den setupen da, med Tidal of Scholar, Thalia, Wasteland Strangler, og Thought Not Seer. Også en mainboard relic som kan gjøre litt materi. Ja, for grinden så er den reliken ganske effektiv. Ja. Og den er jo nok litt nødvendig når du har 4 Wasteland Stranglere som du også aktiverer også. Path og Thought Not Seer får deg bare så langt. Ja, vi skal rampe han litt til, vi. Altså Flicker Wisp. Ja. Kan exile og så spise. Så du mana. Betaler 2 mana for å søke. Det tror jeg er veldig rimelig, for han trenger så mye mana han kan få. Ja. Spørsmålet er jo... ja. En tredje Strangleren. En uten value, men 2 av dem har drept 2 dyr. Den dreper jo... Ja, nå dreper den... Ja, og så... Den ene har vel ikke haste, tror jeg. Tror den ene skal tilbake igjen. Ja, men... Spiller han ikke akkurat en av Wasteland-stranglerne? Jo, så ligger den helt på bunnen. Ja, shit, han har 3 i spillet. Ja, han spilte en i forrige runde uten value, da. Ja, stemmer det. ja. 3 kampene, ja. Det var 3 kampene. Ja, det var det, synes jeg. Og 3 kord? Ja, han trakk den 3. kordet på turen. Uffa meg. Ja. Ja. Nei, vi får gå til sideboardet her. Ja. Vi har jo tittet litt på sideboardet, men ikke for denne matchen tidligere. Men vi kan starte med Kim, som vi på en måte har vært inne på tidligere. Når vi har hatt Dota Company på kamera før, så er det en mer all-in-kombo. Ja. Game 2, i hvert fall i denne matchupen her, så tror jeg forventer at han går ned på komboen veldig mye, og prøver å holde seg i grinden i stedet. Og da, ja. Så vi må se noen av kortene i nytt lys da. Ja. Du har Mails from Pass, Path to Exile, Sin Collector, Arc Champion, Scavenging Use, Distained Mindbender, I Know the Red Trick, Kataki Wars Wage, Firika, God of Affection, Trim the Last Troll, Self the Spirit of Voice of Resurgence. Av disse kortene så jeg er faktisk usikker på hvilken vei han har lyst til å gå her. Ja. Jeg mistenker kanskje litt at Distant Mindbender er et sted han har lyst til å gå. Ja, det kan... jeg vet ikke helt, ja. Freakan tror jeg er ganske god, siden den til forskjell fra de andre gudene ikke er en creature, sånn at han får ikke pafa den vekk. Ja. Tror du ikke Distant Mindbender er litt dyr og gjør litt lite? Eller ja, han vet kanskje ikke om Getz har smasher eller ikke. Nei. Hvis du er heldig, så treffer du en Thought Not Seer og en Strangler, for eksempel. Det kan jo være ganske blåt, men... Ja, det er et poeng. Det er et poeng. Ja. Hva annet forventer vi? Vi ser at han legger frem noe kort nå. Farika, Maelstrom Pulser, Path, Voice of Resurgence. Det er ganske mange kort han ser på her. Ja. Så ja, han hadde også Mindbenderen der. Det ser ut som Mindbender. Er det Skus? Og... Nice. Nei, han la Mindbenderen tilbake. Ja, det var litt vanskelig å følge der, men... Ja. Det virker som han beveger seg i retning av grindy. Vi ser Mikael har med litt hjemmekser her. Ja. Det er greit å ha en salveplan klar. Ja, spesielt når du har spilt 9 runder. 8 så langt. Ja. Ja. Vi tar en titt tilbake til Mikaels salve også. Fatal Push, Burton Forgender, Iron Crusader, Blessed Alliance, Stony Silence, Disenchant, Wars of Pontiff, Celos Prosecution, Rest in Peace og Relic of Prentus. Når det blir mer grindy, så forventer jeg at relikene er bedre. Jeg tror nok at vi kommer til å se muligens Pontiff
Og Myron Crusader er litt sånn ja. Overraskende bra i denne matchupen, tror jeg. Det er mye grønne dyr. Ja, mye grønne dyr. Det er en del svart også. Ja. Så Mindbender er jo tilsynelatende svart. Det er den ikke. Den er fargeløs. Ja. Så det er greit å styre inn og ikke slå inn i en tempel som spiser Myron Crusaderen din. Men utover det, så jeg tror nok Myron Crusader kommer inn. Jeg tror Fatal Pushene kommer inn. Ja. Og Prosecution. Og så tror jeg nok også at en relic nummer 2 kommer inn. Jeg tror det er bare for å holde graveyarden under. Men hva kutter man da? Det er så mye mainboard som ser bra ut. Synes det ser jo så flott ut. Hvor bra er displaceren i den matchen oppen der? Ja, det sier du noe. Jeg tror displacer og muligens flick og wisp ikke er spesielt gode. Ja, flying er bra da. Ja. Det er ikke fryktelig mange flyers på den andre siden, er det? Men trenger du på en måte evasive beaters da? Jeg vet ikke helt hvordan dette spiller seg ut over lang tid. Jeg føler meg ganske trygg på at de failpushene må inn. Ja. Og jeg er ganske sikker på at Myrion Crusader er bedre enn mange av disse dyrene. Det er nok sånn. Det er nok bedre enn displacer. Men samtidig, Wasteland Strangler er overraskende bra i denne versen. Den er veldig bra. Folkonseren, det er på en måte mye av grunnen til å spille den dekken her. Jeg tror ikke du kan ta ut et sånt type port. Nei, nei, nei. Det er jo ekstremt kraftig. Ja. Nei, det er nok displacer og flicker whisper. Ja. Jeg lurer på om jeg har tatt alle fra displacerne og shavet litt på flicker whisper bare. Ja, kanskje det. Spørsmålet er, ikke sant? Altså, hvis man ser på å ta inn 5 kort da, så kan man finne på å ta ut 3 displacer og 2 flicker whisper, for eksempel. Ja. Noe sånt nå. Ja. Ja, det gir mening det. Dommen kommer snart. Ja. Har du lyst på, man kan vel ikke shave vilesene, kan man det? Jeg vet ikke helt, ja. Jeg tror det er sånn, det er på en måte, jeg tror det er vanskelig å rettferdiggjøre ja. Å ta ut, altså, ok, du har lyst til å se vile tur igjen. Hvis du spiller færre enn 3 viles, så er sannsynlig, altså hvis du spiller bare 2 viles, så er sjansen for å treffe vile tur igjen ekstremt lav. Ja, nei, det er alle lingen. Og jeg tror den tredje vilen også er nødvendig da, for å ha muligheten til å spille vile tur igjen eller 2. Ja. Og så kan man liksom, jeg tror det er som du sier, alle lingen. Ja. Men i en matchup hvor den er så ille å dro da, jeg vet ikke. Nei, og det er på en måte, en av styrkene er på en måte å komme seg litt rundt counters og sånn, og det er jo ikke noe å bekymre seg for her. Ja, nei, men det altså, er en ting. Jeg vil jo på en måte si at nesten det viktigere da, er å ha manaen tilgjengelig for andre ting. Ja, det er sant. Og det å kunne bruke Ghost Quarters og den slags da. Ja, Shambling Vents aktiverer. Ikke sant? Den, ja. Jeg tror på en måte når ting grinder ned da, så tror jeg det er vanskelig å si. Altså, men hvis han også begynner å kutte Flicker Wisp og sånn, så ødelegger han også noen av de litt sånn kule interaksjonene da. Det er et godt poeng, og det kan godt være at hvis han har en plan om å kutte Displacer og Flicker Wisp, så forsvinner mye av sirkelen. Det er helt, helt riktig. Samtidig, Wasteland Strangler er ganske mye bedre når du bare kan ta den inn og ta i den kombi-piece. Det kommer litt an på hvordan han ser matchupen. Hvis han tror han kan grinde ut, så kan han vel kutte det. Men hvis han tror han må ha en aktiv rolle og vinne tidlig, så har du vel lyst på dem fordi de gjør ting litt raskere. Ja, jeg tror at post-board så tror jeg at Kim grinder bedre. Ja, jeg skulle tro det. Altså, han er dekken med Township. Ja. Og vi forventer at han er mindre inn på komboen enn det han var. Typer at vi skal pushe den fuglen, ja. Always push the bird. Ja, det er ikke så mange bolter som flyr rundt i modern, så den må du oppdatere, den der slagordet, holdt jeg på å si, den visdomsordet der til push the bird, ja. Det ser ut som en god hånd fra Kim. Han har en Hierarch, en Core, en Company, de to midterste, jeg klarer ikke helt å si. Det så ut som en Visir of Remedies, i hvert fall. Ja, spørsmålet er om han har mer mana, da. Sist så ble han jo litt sånn screwed. Jeg lurer på om det er... Ja, det ser kanskje ut som det ikke er noen flere land. Er det 2 company? Nei. Det ser ut som et gullkort også. Ja. Jeg lurer, har han rallier, kanskje? Nei, det ser ut som en... Ja, det kan være. Kanskje det er rallier. Så den er rallier, så er det jo et land, da. Ja, det er jo ganske bra. Hvis han får revolt, man må la revolt for å kunne hente opp... Ja, det må han vel, ja. Men det er ganske lite, hvis... Ja. Vi får se. Jeg ser han vurderer nok å spille den Leon Arbiteren. Tar en skade. Her kommer den, ja. Stopper da Corden til Kim, men ikke Companyen. Ja.
Han slog jo ned en eventuelt topp fetch også. Ja. Trekker Kim en birds, men ikke noe land. Den birden er veldig god. Ja, det gjør den. Sett at han for leve, så... Der kommer Vizier. Ja. Nå er ikke Mikael en deck som spiller brede effekter, så det er ganske mye tryggere da, enn mot mange andre, å gå solo inn. For det nå, tror jeg nok Kim ganske klar over også. Ja, det ganske awkward nå å sitte med en path. Ja. Vi ser en Rest in Peace som har kommet inn til løs. Ja. Så den kan man jo finne på å kaste. Ja. Jeg tror det en Fink, så det siste kortet på nå til Kim. Det tror jeg du har rett i. Sånn sett er jo ikke RIP helt forverdelig. Nei. I hvert fall ikke noe som allerede har Vizier. For da ville en Sack Outlet være veldig skummel. Jeg sa at ta for awkward, men med Leon Arbiter i spill, så ja. Er den faktisk ikke så ille. Det er sant. Det er veldig sant. Spørsmålet er om du... Ja, han går etter... Mana. Mana som også gjør de angrepet større. Ja. Og så ser vi da fetchen som koster Vala og... Ja. Bruker. Så det ser ut som Kim har 4 mana. Han har egentlig 2. Mm. Men ja, hvis han bruker turen sin på fetche, så har han jo mana neste tur. Ja. Her slår han. Han slår for 2, ikke 3, som han ville gjort hvis han paffet den andre. Hva er statsene på Vizier? 2-1. 2-1, ja. Så han tilbyr en trade der. Ja, det en trade han ville vært veldig fornøyd med. Ja. Så Kim driver og tar på fetchen sin, som om han har lyst til å fetche og company, men jeg tror han har lyst til å vente til end of turn og faktisk få lov til å betale for den effekten. Ja. Så jeg tipper at han blir spurt om han har lyst til å betale. Ja, ja. Ja, det har han lyst til. Ja, betaler, får lov til å søke. Ja. Og også betaler liv, ja. Ja. Han har ikke mulighet til å spille rallyer. Nei. Så jeg tror han bare legger den der i spill. Men da er det jo neste tur, så kan han spille Collective Company. Ja, eventuelt så kan han på neste tur bli ghostkortere da. Det er alltid en mulighet. Men han har også Kitchen Fix på han da, så hvis han klarer å finne Sack Outleten sin, så er det kombo. Spørsmålet mitt er bare hvorfor du gjør dette på din tur kontra motstanders tur. Ja. Jeg tipper at Kim bare glemte effekten. Han så ganske klar ut, jeg vet ikke helt det. Det er vanskelig å si. Ja, det er litt vanskelig for oss å plukke opp hva som blir sagt ved bordet, men ja. Jeg tipper det er det som skjedde da. Men ok, hvis nå untapper Kim, når det blir hans tur igjen, så har han 4 mana, så da kan han spille Company. Ja, nå dør den, ja. Ja, nå har han ikke 4 mana. Og så skal vi inn for 2, ja. Han kan spille Kitchen Finks, da. Og han kan spille Kitchen Finks. Og han trenger bare å kåle for 1 for å finne Sack Outleten sin. Ja, men det koster veldig mye å kåle, da. Er RIP i spill? Vi så en RIP. Men, nei, den er fortsatt i hånda. Ja. Det koster mye på grønne arbeider, men du må da ut med 6, da. Så han er 1 short. Jo, på sin tur selvfølgelig, så kan han gjøre det. Ja, hvis han trekker et land nå, så kan han kåle for den siste pisten. Ja. Så kanskje Mikael legger RIP her? Den, altså, når begge delene av Infleave-kombon er i bordet, så er jo det ganske nødvendig. Ja. Så jeg tipper han tar 0 her for å spille Rest in Peace, Exile Graveyards, skru virker på veldig rimelig. Alt av Wasteland Stranglers fremover. Ja. Ja, hvordan fungerer det? Altså, du prosesserer, og så havner du rett tilbake i Exile. Korrekt, korrekt. Ja. Uendelig gas. Ja, det er ganske bra. Ja, jeg skal der. Så bra. Men, gas er det å ta i, men ja. Hva synes du om det tech her? Kim er på 16 og tilbyr traden. Det er en straight up trade. Ja. Men det å ha spilt Rest in Peace først da. Ja, ja. Det er jo selvfølgelig nødvendig. Det er veldig nødvendig. Hvis ikke blir den blokken ekstremt bra for Kim. Ja, enig. Ja, nei, men han har vel lyst til å begynne å legge press. Han merker vel at dette er litt kult. Nå så vi forresten at han trakk en kombopis. Ja. Så nå har han uendelig mana, hvis han får lov til å untappe med den der. Ja. Nå har Mikael et par kort på han. Har han noe removal? Jeg har ikke sett noe. Jeg så en Flicker Wisp. Ja. Jeg tror ikke jeg har sett noe annet der. Altså, han har for all del en Fortnite-seer som kan ta ut eventuelle payoff-spills. Ja. Ja, for det er problemet da, at Kim har jo Call of Calling
og to collected company på han, tror jeg. Sånn at, å nei, han har ikke så mange kort. Han har en av hver, tror jeg. Så hvis... Ja, men det som skjer er at han flikkevisper denne Whistler Strangler, så dreper han det mot Druid. Ja, det er veldig, veldig smart. Ja, det virker end of turn, så han får fortsatt gjort det før Kim untapper, så det her funker. Det var, det er et fint spill. Ja, bra linje. Flikkevisp er, har masse, mange morsomme linjer. Ja, det er, dette snakket vi om i sted. Veldig morsomt kort. Ja, ja, det er, du velger et kort, putter det tilbake i din graveyard. Det er på en måte betalingen, men betalingen... det er gratis da ja, altså, ja. Det er kanskje Kim lurer på her om, får du egentlig betalt siden du putter kort i graven min. Men det, dette funker altså. Det er et veldig rimelig spørsmål. Ja. Men, jeg tror jeg er usikker på om Mikael er usikker på hvem av disse han skal drepe. Men det er Lotte Druid, det er korrekt. Det er korrekt. Ja, for grunnen er at det er like vanskelig for Kim å finne den pisen som mangler. Men da har han en Devoted Druid som ikke har summoningssignes. Så hvis han toppsekker Visir, så har han komboen. Hvis han toppsekker Devoted Druid, så har Mikael en tur ekstra. Altså, Visir er en 2-1 som enabler andre ting, mens Devoted Druid er... Det er det som er... Det er nøkkelen for å få payoff. Det som er litt tricky her også er det at du søker ikke library ditt med en collected company. Nei. Du ser på en zone som er library ditt. Du ser på de topp 6 kortene i den zonen. Og så kan du reveale. Men du, ja, du revealer de, og så putter du de i spill, men du søker aldri. Nei. Så det koster faktisk bare 4 mana å spille en collected company. Ja. Til forskjell fra da denne corden som da koster 2 ekstra. Altså akkurat nå så har han da 7 cord mana minus 2, som er 5, som vil si at han kan søke opp et 2-drop. Mm. Og det er jo fortsatt The Devoted Druid, da. Mm. Hvordan fungerer arbiteren? Du må betale en gang per arbiter, per tur, ikke sant? Korrekt, korrekt. Du betaler 2 mana som en special action. Det var det vi tok feil av i semifinalen der. Jeg er ganske sikker på at jeg på Star City Games Courage har sett i spiller som på en måte det er en effekt som man da får prioritet når det brukes. Ja, sånn, men det er visst en special action. Ja, det er det, ja. Ja. Nei, for det, det er ikke så veldig relevant akkurat nå, da, men av og til kan det jo være da, på en måte, du kan betale for å fetche 2 ganger, men det koster bare 2 mann. Riktig, riktig. Det som er litt sånn skummelt her også, du ser jo da at begge spillerne er ganske lavt, altså. Ja. Og den treen, den flyr. Den gjør det. Så det er, her det, går Kim til 1. Hvis vi slår det. Sikkert Mikael gjør et eller annet. Ja, jeg lurer på... Men ja, det er eneste collected company. Tror jeg kommer her nå. Ja, se der, ja. Respons collected company virker veldig bra. Ja. Må han treffe noe her, da? Ja, han har mange gode hits, altså. Oi, skal vi se, de skal... Rett i exile. Nei, ikke de 10 kortene skal han ha. De 4 skal i bunnen av library ditt, Kim. Ikke på toppen. Nei, det er jo... Nei, sorry. Ja, han har lagt på 6. Det er resten, selvfølgelig. Riktig, riktig. Det var... Det var bare ekstra kort. Det var nummer 7 og videre. Åh, der er det Water Druid. Så det er ganske bra payoff. Mikael trenger å ha... Men da tar han på en måte det han... Kim kan bruke manaen på antageligvis, da, uten annet. Men han kan jo topptekne, da. For eksempel. Hva er det vi vet han har? Vi vet han har en cord. Ja, så den forsvinner nok. Cord, han må sannsynligvis ta cord. Ja. Han har, og han har Onas, ja, så han har hele komboen der. Men, dirty removal, da. Så mye annet. Den er jo indestructible, da. Ja, det er ikke den som dør, da. Men ja, komboen dør til removal. Absolutt, men nå har... Jeg tror ikke at Mikael har spilt land for turen. Nei. Men han trenger da land pluss en removal. Det er sant. En eller annen removal form av en 2-drop. Ja. Så tar du... Dette er spennende, altså. Og det er en company der også, ja. Ikke at jeg har så mye å si, men... Altså, ok. Hvis du tar... nå får han bare hentet ett kort. For Jonas pumper og gir trample? Den pumper for 2 og 0 og gir trample. Ja, så du kan ikke trample den. For 3 mana-ish. Ja. Men den selv kan bare slå hvis noe annet har blitt større. Men det er jo da selvfølgelig sånn at... det skjer, ja. Det skjer. Han har inn på mana her nå. Så... Ja. Nei, da virker det jo veldig som om Kim... Ja, skal vi se om vi har glemt opp på dette gamet her, men det er altså 1-0 til Mikael. Det ligger an til å bli 1-1. Ja, jeg kan ikke helt se hva Mikael skal gjøre her. Pumper alt, veldig masse, slår med alt. Ja.
Jeg tror Mikael bare stiller litt spørsmål her for å bedre skjønne kompon til neste game, antageligvis. Jeg lurer på om Kim var litt kjapp med å si hva han gjør her, for altså, det han gjør jo bare å tappe denne The Water Druiden masse ganger, for basically uendelig med grønn mana. Du må fortsatt si et tall, men altså, dette tallet urelevant, da. Og så gå til angrep etter å ha gjort de to andre... jeg tror den bare pumper andre dyr, Ronas, og Ronas er fortsatt en 5-5 indestructible, som kan slå siden de to andre dyrene er store nok til at man får lov til å slå. Og så er jo da ingen av de to andre dyrene har defender, så de kan begge to slå. Og så ser vi at altså, han også kan... se her. Det kanskje... Ja, så visst nok så er det bare litt kommunikasjons frem og tilbake her. Ja, fordi han får, han er riktig. Ja, nettopp. Er riktig. Det er bare litt diskusjon om shortcut, så... Ja, ja. For tingen er at Kim kan ikke bare gå til angrep og slå med Ronas. Han må ha pumpet de 200 dyrene nettopp. Først. Ja. Og jeg antar at han mente at det var implicit, da. Ja. Men det er jo fortsatt ikke sant. Nettopp. Men ja, det er litt usikker på hvor vi er i gamet nå, men det ser ut som han slår for uendelig mye, da. Med to dyr og en 5-5. Ja. Så det er nok ganske sikkert at vi går til... Jeg skjønner ikke hva slags creature som skal kunne veiles inn, da, som stopper dette her. Nei. Det er veldig lite. Jeg antar... Nei, jeg vet ikke helt hvordan dette... Eller hva de snakker om, men ja. Ja. Vi bare venter litt, og så ser hva som skjer. Ja. Vi er mest sannsynlig, da, så går vi til et game 3 nå. Ja. Med da Mikael på All The Play. Ja. Så jeg må flytte meg litt her, så jeg også er en del av kameraet her. Ja. Ja. Begge disse spillerne har jo spilt en del Opens. Begge to har vel vært kvalifisert til de aller fleste, om ikke alle invitasjonene. Ja, nei, jeg er ikke helt sikker, men de er helt klart de som går igjen i topp 8-ene. Absolutt, og så sånn sett er det ingen overraskelse at de henter masse Opens-poeng, og en av de går nå, kommer nå til å ha en invitasjon allerede nå, til neste sommers invitasjonal. Så ja, det er en god start på en sesong. Ja, det er ikke verst å kvalifisere på første. Ja, vi så jo hvordan Nils Delfin koset seg med alt mulig rart og dekker etter å ha vunnet en veldig tidlig en. Ja, det... Nils Moxa har også gjort det der. Kvalifiserer seg på andre, tror jeg. Så spiller han stemmer det. Utrolig sære kompleks. Ja, han... Jeg tror vi er tilbake til spillet vårt nå. Det ser ut som man er i gang med å aktivere en Vial og legger inn en... Ja, utfordringen her er at de har masse trample også. Ja. Ja. Nei, for det er på en måte... Hvis konklusjonen her var at greit nok du slo uten å pumpe, så kan han fortsatt aktivere komboen på instant speed, kan han ikke det? Jo da. Altså, så det store diskusjonen var egentlig om man kunne slå med Ronas eller ikke. Ja. Og det, når du har blokker nok, da, så er det greit nok, men problemet er at Ronas gir +2/+2 trample. Ja. Altså, +2/+0 på trample. Ja. Ja. Så det er det som skjer her. Ja. Ja, så vi har fått bekreftelse fra bordet at det som skjedde var at Berle måtte enten slå uten å pumpe, men da pumpet han i kompet i stedet. Ja. Så det var vel bare litt kommunikasjon. Ja. Men det viser jo på en måte at når man spiller kombo, så skal man være, altså ikke bare være veldig kjapt når man får kombo, da. Det merker man i alle formater egentlig. Ja, det er greit å være tydelig i kommunikasjonen hva man gjør. Ja. Min spådom er jo det at vi etter hvert kommer til å se en banning på denne dekken her. Ja. Rett og slett bare fordi denne komboen her er så... For solid, er det ikke det? Den er, altså, billig, ja, du har spot removal, sånn at du får stoppet den, men problemet er at alle disse tutorene gjør at du kan, altså, company er ikke en tutor, men 6-kort er ganske dypt. Så hvis man skulle ha bannet noe, da, så ville jeg ikke blitt overrasket om det er kord. Ja. Fordi alle disse andre kortene er fair, da. Men altså, både Company og Cord sliter veldig med samme problem som Birthing Pod hadde. At du kan godt analysere dette og finne ut at problemet er The Vaulted Druid, for eksempel. Ja. Men på en måte,
Og så går det to år da, og så dukker det opp et annet tomannadyr som har samme problem på en måte. Det underliggende problemet er det at veldig mange spill ser like ut, fordi du kan gå og tuter etter akkurat det du trenger. Ja, ja, så, ja og bare at de blir jo bedre jo mer kort du, eller creatures du har i, å velge mellom når du bygger dekket. Absolutt, absolutt. Så ikke noe, ikke noe det, det var jo ingen bannings på mandag i modern. Nei. Altså bannings i andre måter, men ikke i modern. Og jeg tror på en måte ikke dette er noe som kommer til å komme med det første, men jeg tror med tiden så er dette er litt det samme problemet, altså dette pod-problemet du snakker om, det er litt det samme problemet vi ser med for eksempel det å ha Stormfort Mystic lovlig i formatet. Det gjør at du ikke kan printe veldig kraftig equipment. Sverdene har er så vanvittig kraftig i et format med så mye, jeg skal si, så mye farger da. Så ja, du har Colgan's Command og Replicate som kan drepe et sverd, men bare på en måte det å kunne hente akkurat den tingen som du trenger da. Det gjør det veldig vanskelig. Det gjør det veldig vanskelig. Ja. Så jeg var litt overrasket. Jeg var ikke veldig, men jeg, på en måte, jeg skjønte når podden ble bannet at det var noe som lå i kortene, siden det puttet opp mye resultater. Men som de sa i gjennomsmøtten, problemet er det at ting er så likt hele veien. Du kan alltid bare spille en silver bullet. Og, så, ja. Og jeg tror ikke problemet er eminent enda, men jeg tror det kommer til å komme etter hvert. Altså. Ja. Men ja, det er jo flott da, å ha tre games. Ja, det er spennende det. De spiller jo for litt her. Det er ja, det var ganske mye frem og tilbake i game 2 der. Ja. Game 1 var kanskje litt mer sånn lopsided på grunn av Thalia og Arbiter, som kom samtidig. Og alle kortene som vi snakket om ville være et problem enkeltvis, kunne spille alle sammen på en gang. Ja, og det hjalp ikke akkurat at Kim trakk tre kort og tre company. Nei, det kan man jo fortsatt også si. Men ja, så det er siste game. Mikael får lov til å begynne. Vi får se hvem som får lov til å få inviten denne gangen. Jeg har ikke sett veldig mange kort i Mikkelsson, men de kortene jeg så ser veldig solide ut. Vi har en PAF, vi har en tur, en Etherwild. Har vi en push til den fuglen, så tror jeg vi er in business, altså. Det er i hvert fall en path der, men det hjelper jo ikke så mye å passe en fugl. Ghost Quarter, en Bob. Vi har en Bob, ja. Bob er bra. Han trekker kort. Det er litt det du har lyst til, fordi den skaden er ikke så farlig når det du er mest redd for er noen som går infinite. Ja. Men Kim har en Pontiff da, så det kan være den Bobben dør om ikke så alt for lenge. Ja, Pontiff vil i så fall koste han alle mannene denne turen. Ja. Jeg tror ikke vel jeg kan like den linja. Ja, jeg ser ikke helt hva han har på. Er det en Devoted Druid? Nei, det er en Fetch han holder der. Ja. Vi får se. Jeg vet ikke, han har en tilfert, han har en Pontiff, han har noe svart. Tror jeg Mindbender, som er det svarte kortet. Da har han lyst til å finne seg mer mana, så da kan han få et sack Pontiff også da. Hva koster Mindbender og når du sacker? 5? Er det 5? Jeg skal søke opp det kortet. Jeg tror det er svart, jeg tror det er, at det er svart 4. Den koster sånn 80 så hardkastet. Ja, 8 eller 7 tror jeg. Jeg trodde det var 7 pluss en svart. Skal vi se her, nå har vi den. Den koster 8, og på Emergen så er det 5 svart. Riktig. Så, hvis du sacker Pontiff, så er det da, skal vi se, 4 svart. Nei, 3 svart blir det. 2 svart. 5 minus 3 er 2 pluss svart. Ja, men Pontiff har jo en svart i sånn. Nei, det hjelper ikke. Nei, ok. Ja, det er, ok, nei, nettopp. Ja. Det er Ninja Offerings, det. Som fungerer som Ninja Offerings, ja. Eller Snake Offering er vel det vanlige. Skal vi se, vi ser en core der. Ja. Den coren får lov til å sove med da en Etherwild aktivering på stack. Ja, skal vi se, han har, finner en Selfless Spirit hvis han vil ha den. Er det en Vizier vi ser der? Og det er mye land på den han har. Ja, det er det. Han trenger. Men hvis han får ut den Mindbenderen, så er det. Ja, det er en Vizier, det er det helt sikkert. Vizier, det er noen ikke-hits her. Det er en Puls og Kord, tror jeg. Eller er det en Doted Druid? Men det må jo være noe annet der, fordi hvis ikke hadde han jo bare tatt de to relevante. Så det er, det er en Selfish Spirit og noe annet. Ja, se der, ja. Ja, det var en Doted Druid. Ja, minst en Doted Druid, mann rør. Så han kan i hvert fall kaste Mindbender neste tur, hvis ikke noe dør. Det er det ikke noe tvil om. Se da, han nå er jo, altså, men, grunnen til at du spiller Kordinary Response er jo selvfølgelig at det kan komme en Thalia.
instant speed in. Eller en skull. Nei, for da kan du gjøre det responsible triggeren. Ja, det nok en tal igjen rett for dere. Jeg usikker på hvorfor du paffer den nå. Var det bare... Når skulle han ellers gjort det? Nei, ok. Det var bare han tappet if-valen. Ja, for å hente ut kampen din. Ja, ja, korrekt. Han hadde ikke noe på do. Nei. Det sånn, sånn triks som man kan gjøre med valer. Ja. Dette gjør folk i legacy hvis de spiller mot Steifel. Ja. Vi ser det dobbelt Flicky Wisp, en Vile til, og det landet som han legger nå. To godskorter har han, men han har foreløpig ikke en arbiter. Ja. Så så langt virker ikke de godskorterne så bra. Flicky Wisp. Flicker godskorter. Tror det, ja. Skal han bruke den, eller? Altså, vil han ikke bare flikre en path i stedet? Så kunne han I hvert fall representert... Nei, ikke flikker han feil, men han flikker et vinskilt. Han har ingen hvite kilder, fordi han vil ha fire land I spill for Concealed Courtyard, og Creature-landet kommer alltid tappet I en spill uansett. Så ja, han har ingen mulighet til å være oppe. Nei, det sant. Det veldig sant. Ja. Godt poeng. Ja, han, ja, Kim trakk en trunn. Så spørsmålet skal vi se, han har... Hvorfor Forresten tappet? Det jeg ikke sikker på. For den kom fra Pathen, og det skjedde forrige tur. Ja, jeg tror den skal være untapped. Ja, jeg tror det. Men, ja, typ den. Eller skjedde dette på Upkeep? Nei, fordi den kom tilbake etterpå. Det var forrige tur, så vi forbi det endsteppet. Ja. Mulig vi mister noe her. Ja. Det vel ikke noen effekter her som sånn untapper ikke på neste... Nei, men han har bevisst liksom tatt I den forresten et par ganger, så ja. Jeg usikker. Det, det må være noe vi ikke ser. Ja. Ja. Hva gjør flikker vi sperret? Jeg tror jeg heller ville ha... Men hva er det som han redd for her? Altså, det skjer jo ikke noe her egentlig. Nei, fordi jeg vil heller end of turn flikker vi sperret den der. Ja. Ok, nå skrur du av. Ja. Han har nok med å kaste en kitchen. Du, kan den boppen ha blitt spilt forrige tur uten at vi la merke det? Eller var den I spill hele tiden? Nei, den har vært I spill veldig lenge, ikke det? Jeg trodde det. Han hadde I hvert fall en veldig lenge, så hvis det ikke døde, han ble kastet på nytt. Så nei, jeg tror den gammel, altså. Men skal vi se, hva håndter vi nå? Vi håndter... Trakk han fra Canem? Nei. Ja, det må det ha vært! Det må det ha vært. Det det vi har mistet. Ja. Fordi hvorfra verden Canopy I graveyarden? Ja, nei, det sant. Ja. Det må være det. Ja. Ja. Det gikk for fort for oss. Ja. Kim kan jo være en reser til lyder. Jeg lurer på om... Ja, så boppen var det som ble håndta. Og nå ser vi da håndtriggeren. Ja, så han sacker den for å få håndtriggeren for å drepe flickerwispene. Riktig. Så, ja. Og den tror jeg forblir I exile. Det tror jeg også, ja. Ja, den I exile sammen med den devoted ruden der. Så får han scribe på den sacktriggeren. Noe han liker, så han lar det ligge. Det jo ikke verst. Dette var end of Kims turn, var det ikke det? Det var det, ja. Når han tok Ifrovile inn for flikkehus nummer 2. Så nå det folkmotsier for den trunnen, da. Hvis ikke så, tror jeg det blir slitsomt her. Ja, og det ligger jo tydeligvis noe han har lyst på toppen, da, så... Ja, skal vi se, den forblir ekstra, ja. Vet ikke om toppen at det holder her, ja. Ja. Hvis du Mikael, hva har du mest lyst til å trekke I hele verden? Jeg vet ikke hva annet du kan spille for de manene uansett. Det var Kitchen Finks, han lot legge, det skjønner jeg jo godt, det jo infinite combo det. Ja, det ikke det? Jo, hvis ikke Mikael har removal mens den ligger på stack. Ja. Da må han ha removal nå da. Det har han. Det har han. Ganske bra removal. Ganske bra removal. Vi skal stacke den. Mye koster Celestial Persecution. Hvit-svart. Hvit-svart. Og så det...
Minus 1, minus 1, eller pluss 1, pluss 1? Begge deler. Begge deler. Ja, riktig. Det kan knuse combat av til, altså. Det kan, ja. Det derfor, ja, det i Myrjern, da, ja. Så det en helt rekne. Ja. Så vi skal scry to ganger. Ja, den ble på toppen, ok. Begge to? Nei, det var den... Ja, scry topp. Ja, scry topp. Ja, ja. Det er ikke scry 2, det er scry 1, scry 1. Ja, riktig. Som ganske mye dårligere. Eller? Ja, ganske mye bedre. Vi ser ganske mye dårligere. Ja. Ja. Ja, nei, det alltid dårligere. Ja, aldri bedre. Ja, da trakk vi et land. Det et kort som har scry 1, så scry 2, så scry 3. Ja. Det ganske mye dårligere enn scry 6. Ja, det det. Ja, litt utsikker hvorfor du legger det landet. Tenker du å trekke kort da på Mikael sin tur? Han skal aktivere og slå. Oh, ja, sånn ja. Ja, det landet nå skjønner. Ja. Jeg tror du snakket om trade, får den tilbake igjen. Får litt liv. Jeg får liv, du får liv. Så jeg tror vi på 21-16 med en minus 1, minus 1 kanter på den fengsen. Ja. Det tror jeg også. Ja. Men jeg tror liksom akkurat nå tror jeg ikke de livsstodene så veldig viktige. Nei. Her handler det vel litt om hvem som faktisk finner noe morsomt først. Ja. Milan. Han kan kaste de stein eller mindbender fra finksen sin. Han kan det, men det null kort I hånda på andre siden, så det lite lukrativt. Jo da, men den jo ganske svær da. Det en 50-klokke. Ja, det sant det. Sant det. Det på en måte, jeg tror ikke Mikael kommer til å få noe særlig kort som han sitter på en stund. Nei. Da det I så fall fordi det removal, og da kan han jo bare kaste det I respons. Det ble vist den trunnen I stedet. Den trunnen ganske het også. Ja, jeg hadde glemt den trunnen. Den jo veldig bra akkurat nå. Ja, I disse midrange. Ja, men Mikael har jo ikke noe sweepers, han. Nei, det jeg mener, altså i disse midrange battlene, så en 4-4 hexproof veldig, veldig bra. Og Mikael spiller jo ikke smashere, så han har ikke noe større enn 4-4. Stemmer det. Jeg synes det så ut som Cell's Prosecution, men det kan det ikke ha vært, for det har han bare en av. Mm. Så jeg litt usikker på hva han trakk der. Beste drawen for Mikael tror jeg Mirroring Crusader. Ja, den kan jo blokke trunnen så lenge han måtte ønske. Ja, den ja, veldig vanskelig å interagere med. Ja. Eneste vel Paf ut av sideboardet, tror jeg. Ja. Han sier... Ja. Jeg vet ikke om vi så hva han trakk, men han har jo muligheten til å spille både 3 og 4 drops instant speed her nå. Ja. Pulse Vial. Ta begge to, ja. Mm. Ja. Veldig bra. Men det veldig bra? Altså, han har jo vannet til å kaste det meste han... Ja, han får ikke spilt noe instant da. Nei, det sant. Det sant. Han har jo ikke noe bedre å gjøre med den pulsen. Nei, det var litt av poenget. Hvor får han siste mannen fra? Ja, han fetcher selvfølgelig samtidig. Det var bare en shortcut. Ja. Og så, ja. En shambling vent. Oi, takk, jeg klarer ikke å se hva det andre Nei, jeg lurer på hva et land, altså. Ja. Ser ut som Kim kommer I mål. Ja. Vet ikke helt hva Mikael skal trekke. Jeg tror ikke han har så mange damnation, ja. Det holder ikke det. Det nok ingen damnations I dekken hans, det jeg ganske sikker på. Det jeg også ganske sikker på. Vi har jo listen her, men... Ja, men det, selv jeg hadde på en måte ikke... Det hadde bare reset litt. Jeg hadde vært sjokkert hvis han hadde det. Kommer det altså... det en Devoted Druid, tror jeg? Det tror jeg det. Ja, der hadde vi gamet. Der hadde vi gamet, som betyr at Kim vinner finalen 2-1. Og da konsert for neste Invitational. Ja. Gratulerer til Kim. Gratulerer til Kim. Vi håper han fortsatt kommer på Opens og Grindr for det. Vet du hva, jeg ikke så bekymret. Du sier noe der. Ja. Og så håper vi Mikael kommer tilbake senere. Og... Ja, jeg tror nok helt klart Mikael kommer tilbake. Ja. Han har en... Han har en godt forsprang på poeng. Ikke den beste starten, men den nest beste starten. Ja, det faktisk. Så det, og jeg vet ikke hvor mange poeng han klarte å sanke I dag, men han var vel... Han var siste side, så han har 13 poeng. Ja. Han har 19 poeng da, fra I dag. Det ganske mange. Det veldig solid. Ja. Så en veldig god start for denne åpensesongen. Så med det så sier vi takk for oss. Ja, det kommer artikkel med metagame og topp 8 dekklistene på mysterygaming.com. Og så laster vi opp alle videoer på YouTube.
alla videor kommer på YouTube så att du slipper att vänta på att matcherna startar men kan bara köra spellistan upp så kan du se det en gång till. Ja. Yes, og så ses vi på neste Open om en måned, som må vi bare slå opp dato og være helt sikre. Vi skal være helt sikre før vi sier noe her. Neste 1. oktober. 1. oktober. Søndag 1. oktober. Neste Open. Alle datoer fra Opens ligger på våre hjemmesider, mrgame.com også. Så det bare å gå der. Det kommer selvfølgelig event på Facebook, så at dere har en mulighet til å bli påminnet av Facebook. Men også en kalender på Google. Og, ja. Det masse muligheter for å følge med her. Ja. Mm. Takk for i dag. Takk for i dag.